ser på nå. Hva tror du? Etter noteringen skjøt det i været fra 10 won til 80 amerikanske dollar per aksje. Og nå har den falt enda lenger enn noteringsprisen. Og nådd den nedre grensen på 0,001 amerikanske cent. Når det gjelder aksjer, er den nedre grensen et perfekt gulv uten noe sted å falle ytterligere. Hva tenker du når du ser på dette diagrammet? Den vil snart bli fjernet. Ingen kjøper selv på den nedre grensen. Dette er søppel. Noen tenker på denne måten. Folk som analyserer diagrammet i detalj kan tenke på denne måten. Hvis du kjøper til den nedre grensen og bryter den forrige høyeste på 80 amerikanske dollar i teknisk analyse, hvis du bryter det forrige høyeste på 80 amerikanske dollar med 0,001 amerikanske cent, øker avkastningen med 79.999.900%. Dette er grunnen til at folk er gale etter mynter. De har så vars og absurde fantasier. Hvorfor er myntinvesteringseksperter interessert i denne mynten? Dette er grunnen til at eksperter gjør teknisk analyse. Vanligvis, hvis det er en søppelsvindelmynt, er det månedlige diagrammet ikke laget slik. Hva om det grunnleggende selges ensidig i bunnen av lønnen? Diagrammet skal være rødt, med andre ord bør diagrammet lages med et salg. Det er imidlertid et spor av et grønt kjøpsignal i bunnen i mer enn 1 år og 12 måneder. Det månedlige diagrammet kan aldri lure volumet, selv om alt annet er lurt. Kan eksperter se om volumet er kjøp eller salg ved å se på diagrammet? Hvis du ser på månedsdiagrammet, startet det med et kjøp i begynnelsen av lønnen og endte med et kjøp. Det betyr med andre ord at sporet av å kjøpe og la aksjekursen falle igjen og kjøpe i slutten av måneden er synlig i bunnvolumet. Prisen var heller ikke helt solgt i bunnen. Men det er mye kjøpsvolum på diagrammet. Det er spor av lukking med et kjøpsignal. Hva betyr dette? Ser man på diagrammet, ser det ut til at noen med vilje senket aksjekursen og kjøpte alt på bunnen. Alle som gjør teknisk analyse kan se det. Den er imidlertid på den nedre grensen og har vært avnotert i mer enn 1 år. Det er en veldig vanskelig aksje å finne. Dette er et diagram som skaper rikdom i teknisk analyse. 99% av anonyme mynter er svindelmynter. Imidlertid er grunnlaget for denne mynten aktiv i Telegram. Og fremfor alt blir ansiktet og all personlig informasjon til stiftelsesrepresentanten avslørt på YouTube, og representanten for det børsnoterte selskapet driver også en YouTube-kanal. Vanligvis har svindelmynter bare et hvitt papir, skriver ut mynter og selger dem, personlig informasjon avsløres ikke, og det er ikke noe telefonnummer. Grunnlaget og representanten for denne mynten driver imidlertid aktivt en YouTube-kanal og promoterer tipsplattformen hver dag. Har du noen gang sett en børsnotert stiftelsesrepresentant laste opp all informasjon unntatt bitcoin til verden hver dag? Denne mynten ble allerede utvunnet gratis i Korea for 8 år siden. For øyeblikket er tipsplattformen og denne mynten mynter som drives av samme stiftelse. Hvis du har sett denne videoen, se frem til den og undersøk tipsstiftelsen og representantens YouTube-videoer i noen dager. Forskningsresultatene inneholder uventede gode nyheter. Videoen av stiftelsesrepresentanten inneholder data om at 99% av de listede søkkulerende myntene allerede er gjenfunnet av stiftelsen. Dette er en jackpot. Hvis det børsnoterte selskapet var en svindel, ville det hele blitt solgt, og det ville ikke vært noen selskapsinformasjon eller kontaktinformasjon. Men her er personopplysningene til Sanktiftelsens representant fullstendig avslørt. Det er data om at 99% av de listede myntene allerede er gjenvunnet fra stiftelsen. Hva er dette? Se på det månedlige diagrammet jeg nevnte tidligere. Dette er noe teknisk analyse aldri kan lure. Du kan se om det er et kjøp ved å se på det månedlige handelsvolumdiagrammet. Hvis de solgte alt,
Du kan aldri lure dem ved å se på det månedlige diagrammet med det laveste handelsvolumet. Nå, hva tenker du når du ser på dette diagrammet? Ikke vær grådig, selv om det er avnotert. Er det ingen stor risiko for eiendelene dine? Kjøp kun 100 amerikanske dollar. Hva om guden du tror på og himmelens lykke kombineres for å gjøre 0001 amerikanske cent over 80 amerikanske dollar? Hva vil skje med livet ditt? Gi opp grådighet og invester bare 100 amerikanske dollar. Hvorfor anbefaler Tips Foundation på det sterkeste å kjøpe? Dette er den fremtidige verdien av Tips-plattformen. Tips-plattformen planlegger å liste opp KDIA-mynter som koreanere miner gratis og mynter som folk rundt om i verden for tiden miner gratis. Hva synes du om Tips-plattformen? KDIA-mynter og tipsmynter er koblet sammen og kan byttes i forhold til verdien. Faktorer å vurdere når du tar en myntinvesteringsbeslutning. Svindelmynter avslører ikke personlig informasjon om stiftelsen. Hvis du ser denne videoen og gjør den til din eiendom, vil du leve et rikt liv uten å bekymre deg for penger. Lykke til!브라질 닭발을 내가 갔다가 뭐해? 아예 한국에 가지 않으면 재미없고 그런데 다가 봤을 때 그거 이게 돈이 돼요 이게 물량이 워낙에 크니까 이번에 가는 게 지금 이제 그 시험 신청 하는데 막 컨테이너 10개 그 긴 거 큰 거 있잖아요 예. 예, 그거 10개 하거든요 근데 이제 요거 끝나고 나면 이제 컨테이너가 160개씩 나가요 매달 예, 알았어요. 안녕하세요.